Da ruller vi på. Tina Malake Brokke, nummer 39 fra Team 24 Fitness. 64 Vilde Vågsvik fra Stavanger. 68 Johanne Klamer, total Team Total Package. Frida Sjøstrøm, Team Gym Grossisten. Og Kristina Nord, Team Fatburner Estonia. Vi mangler vel... Ok. Snur rekkefølgen. Hva vil du? Hva vil du? Hva bra du? Best du vil du? All girls in the front line. Da er det med. Det følger skuldt mye det. Stina! Får du turn to the right? Stina! Stina! Får du turn to the right? Hva vil du? Stina til det! Three steps forward. Quarter turn to the right. One more in there. Front to the left. In there. Stronger. One more in there. Three steps forward. Hva vil det? Hva er det med 170? Herlig! Thank you, you can go backstage and we call out the winner. Vinner. Det gjettes litt i salen her. Er det flere som har ideer? Vilde! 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 Svaret kommer nå. Vinner av Bikini Fitness Norway Open 2014. Overall er Vilde! Da blir det en 60 minutters pause, så vær tilbake her.